Vi lager enten et referat som vi signerer på, alle sammen, eller så tar vi det som blir sagt. Men jeg kan signere når jeg signer her, stikkordform. Du kan lese om den. Stikkordene? Ja. Og så tar du med det i referatet? For eksempel. Ja, det er bra. Jeg har... Hvorfor skal jeg gjøre det? Jeg forstår ikke. Nei, fordi dere har tidligere... For det blir ikke lagt i noe av det, da. Nei, men da kan du heller ikke komme noe i tillegg etterpå, som vi gjorde før. Før har det kommet plutselig fra verden, så kom det her fra. Men vet du, det er at jeg skriver et referat, og så blir det sendt ut, og så får du ikke lese noe om det, så det er jeg underskriver. Og hvis jeg skriver et referat, da, vil du vet noe, så skriver du det senere.